av Grøsberg som får lagt inn. Fart til Fredrik Gulbrandsen, og selv om Tore Gidlundsen selvfølgelig er savner i deler av spillet, så har de ved å spille med Kjellvik i midtforsvaret en helt annen dimensjon med tanke på fart. Gersbakk, han har vanvittig teknikk. Se på den passningen fra Gersbakk, og så er Gytskjær to målskårer. Legges til, hadde en skade på Svenske Holmqvist. Oi. Her Mitsjø. Går over ende. Øvre tvær. Tør ikke å ta. Våkent. Gersbakk. Skal vi se nå. Han velger å gjøre. Gersbakk lukter den fram mot Gytskjær. Dølan Le med Gersbakk forserer. Nesten. Og bare en liten stikker til Gytskjær unna. Kjensen stikker ut. Kommer Gersbakk opp. Han får med seg den ballen inn i feltet og får slått ut. Og så blir det en lempet unna. Hvis dette står seg, så får altså Brann Odd Haugesund en fin luke til Molde hvis de vinner sine kamper i morgen. Så en ting at det blir fest for Rosenborg her i kveld, men det som gjør vel så vondt for Ole Gunnar. Og som i 2009 da. Valenserne har gått, og så er det da Rosenborg-supporterne som står igjen i hjørnet og er i gang med feiringen. Redning av Håkon Oppdal. Rosenborg beholder ball. Fint angrep. Meget bra avsluttet av Gytskjær også, men som du sier. Det er et godt innlegg. Til returen, men der er Reitan som prøver skuddet. Hvorfor ikke? Spøk. Forbi Vikne. Helland vinker motsatt. Gursberg går selv her. Ut til Stammestrø. Innlegget på. Williamson, han bra i lufta, finner Gytskjær på seg til John. Det har gjort, han har gjort en god redning. Det anser vi til i matchen, så har det vært fint litt han har måttet ta seg til. Her kommer Gersberg, har med seg Bakenga ute til venstre, går på skudd selv. Jeg synes han skal få lov til venstre bekke når han kommer der på overtid. Ja da, det er lov. Til Jonsson, og vi er i gang på Nadderud. Olsen tidlig utfordret han. Den er farlig mot Stammestrø, ender hos toppskåreren. Men Gytskjær. Bekkestua at Alan Sinjo kan ligne på den han var. Men hvis den bare er 60-70% av det, så er den en av de beste i ligaen. Ja, så gjør han noe med lag. Og første denne gangen. Suser gjennom feltet. Inn igjen. Der har Mitsjø muligheten. Men
Se på farta til Rashani. Ja, fint fra Rashani igjen. Denne gangen det Gersbakk som slår inn. Ja, se pigge ut. Kan det bli farlig igjen. Innlegget på bakerste, der henger Gytskjær høyt. Akkurat som han gjorde i det motsatte oppgjøret. Det er Gersbakk fint. Den vinner den duellen. Det blir Midtsjø. Ut til Gersbakk. Går ned mot dørlinja, slår inn. Skummel den. Gytskjær stuper mot mål. Todsen ute. Det jo eller mindre fire stoppere som belegger de fire posisjonene bak. Sandestrø starter Gersbakk akkurat tisnok. Williamson der inne, Rashani også. Går de litt etter samme ballen. Skal jeg sagt, Tabu? Hat wieder über die linke Seite Gersbakk aufgerückt und gut vorbeigekommen. Achtung! Riesenglück für die Austria Gütjer, zu spät gekommen. Gersbakk. Schellweg. Gersbakk med et frekt innlegg. Carreras ved bakre stolpe fra Carole Mett. Ja, Gersbakk mot Skimmeland Åsheim. Nå det Gersbakk som ser piggest ut. Elba Rashani inn i feltet. Gytskjær i stanga! Finner de rommene. Jensen. Mark Jensen venter ro ned spillet. Jensen. Dølanli. Litt utfordret, så kommer Gersbakk på overlapp. Innlegget. Det bra det. Blir headet unna. På bakerste stolpe. Bra til Rashani, prøver avslutningen. Skåret i de to siste tippeliga-kampene. Til Williamson. På bakerste mot Helland. Ute i returen, der Mike Jensen. Han prøver avslutningen, og Bråtveit. Så der Stamnestrø, han får bra treff. Det en viktig blokkering der av Myrestam. Solarinsson. Ja. Gersbakk mot Bakenga. Ja, prøver å nikle på den. I lengste hjørne av Bakenga. Ja, Gersbakk. Får slått inn her der, Rashani. Opp i lengste bøyle! Snakk opp! Ja, prøver Ålesund å stå høyere med laget. Og da åpner det seg rom med andre steder, og dette rommet her har vi sett. Utsjø. Gersbakk og på sånn. Oi. Bjørnbakk fikk tåa på den, og det var helt avgjørende. Skjelvik, Gersbakk.
Der da Svensson. Det har ikke blitt mange mål. Det var ikke en sted. Gerspak. Det blir mer åpent da. Treffer han med den Gerspak. Får et hjørnespark. Se høyre foten til Strand enda en gang. Får du treffe litt bedre nå. Innover skrudd. Utover skrudd, beklager. Når de skal prøve å sette i gang sin angrepp. De går høyt med både to, tre og fire spillere, og da ender det med den lange fra Rosenborg. Molten har taklet Rosenborgs igangsettinger. Meget bra til nå i kamp. Gerspak på et touch til Gudi. Gudi I offside. Men igjen ser du Gerspak flink på den offensive markeringen. Nekter Fredrik Rulbansen å vende opp. Ti sekunder igjen av overtida. Gerspak blokkerer innlegget fra Amman. Våkent. Gerspak, skal vi se nå. Hva han velger å gjøre. Han går. Han er vant 1-0. Tidligere brandprodukt. Han har vært et par år I Thailand og spilt der. Han er tilbake igjen I Nesotra. Rosenborg kommer. Så Rosenborg der på andre ballen. Et lite trykk nå. Gerspak sklir, men... Midtsjø I duell med Skog. Det lekkert gjort for en overlap av Gerspak. Innlegget suser gjennom feltet. Rosenborg beholder ballen. Konradsen! Og en... Det tung skyts de har, så Lillestrøm bør ikke gi fra seg for mange dødballer. Inn motsatt nå. Ropes det på holding. Men det Mark I 18-14, og Gytskjær frigjorde seg fra alt som var av røde midtstoppere, og Rosenborg leder 1-0. Hvordan tenker et bortelag på Lerkendal nå, Ole Martin? Her har du vært med mange ganger. I samsvar, så det er godt å se. Innlegget fra Gerspak kanonbra mot Gytskjær. Får vi se en Dølanlé spesial her. Nei, Gerspak på overlap. Og Arnold Origi, han legger seg over den. Se på dette her. Det Rosenborg fotball på sitt aller beste. Friday mot Gerspak. Kommer seg ikke forbi den unge australieren. Den heller. Mike Jensen framover på høyre sida. Her blir... Og får masse rom der, Alex Gerspak. Innlegget! Gytskjær! Stod som en påle der, Heikele, og stoppet den. Jeg vinner hjørnet. Det bra gjort. Glimrende innlegg. Stemmer ikke for Christian Gytskjær ved den. Gerspak. Ja, se på Gerspak. Williamson. Syke får...
Jensen stikker ut, kommer Gersbak opp. Ja, han får med seg den ballen inn I feltet og får slått ut. Og så blir den lempet unna av Krohn. Mitsjø tar med seg Gersbak, får kjenne på kula fra start 18-åringen. Og innlegget litt for langt mot akrobaten fra Sagaøya. Trøndere slår kontra. Dølland Le. Inn fra Gersbak. Dårlig touch der også av Boateng. Chris, the latest Greece player to complain. Knowing he was impeded. It's been another ball from Gersbak. Finding Moy between the lines. Cruz with the cross. Adam Federici. I think a rare opportunity. Today with Ryan back fit again after his injury problems has been beaten twice already. Do you attach blame to a goalkeeper in that sort of a situation? No. It's tricky too, isn't it? Status. The Labour is down behind play. Reese with the switch. Andalos. Goes back to the rescue. This is corner flicked on by Sainsbury again at the near post. Thomas played as centre forward at the moment, Trent Sainsbury. Alex Gersbach's first touch in international football. What about the cross? It's not bad. Nodded back in towards Leckie. Just two shots on target for Australia, one for Greece. Gersbach's corner, there's the goal! Tim Cahill! The second. We might still get one. Rogic can't reach it. Gersbach will, there's plenty to try and pick out in the middle. Back off a Greek defender, Yedinak to try and put his foot through it. It's blocked by Tatsidis. Time almost up in Sydney. Gersbach's cross, and it's Matt Leckie on the turn! Wins it!